Nå skal vi snakke om hva som skjer når vi har en gass i en beholder. Vi har jo snakket om trykk, og det går jo an i beholderen å øke trykket, endre trykket på gassen inni der. Det går også an hvis man tenker på en stempel eller en pumpe, så går det an å endre på volumet. Og så er det en tredje variabel som går an å endre på, og det er temperaturen. Vi har de tre variablene, trykk, volum og temperatur, som beskriver egentlig gjenstanden på en gass. Og da har vi det som heter tilstandsligningen for gasser. Den forteller om forholdet mellom de tre variablene, trykk, volum og temperatur. Det her er en modell for gassene. Den beskriver ganske godt gasser, men det er ikke akkurat virkeligheten. Derfor kaller vi det for en generell ligning for en idealgass. Og ligninga sier at P ganger V delt på T har konstant verdi. Og det har jeg skrevet litt lenger ned. Det kan skrives også som P1V1 delt på T1. Er lik P2V2 delt på T2. Altså hvis man har en tilstand 1 som er beskrevet av trykk P1, volum V1, temperatur T1, og så har man en tilstand 2 som er beskrevet av trykk P2, volum V2, temperatur T2, så vil P1V1 T1 ha samme verdi som P2V2 T2. Så den holder seg konstant. Uansett hva man gjør med gassen. Da bruker vi som enheter S-enhetene. P er i pascal, volumet i kubikkmeter, og temperaturen passer på at den skal være i kelvin. Så la oss se et eksempel hvor vi bruker den formen. Jeg tar et eksempel som er på siden 189-190. Og vi har en ballong som er fylt med heliumgass, sånn type værballong. Den skal vi slippe opp i lufta. Og for å beskrive tilstanden ved start, jeg bruker tallet 1, så jeg har V1 som er volumet 4,2 kubikkmeter. Jeg har et trykk P1 som er 1,01 10 i femte pascal. Det er gjennomsnittlig lufttrykk ved bakken. Og så har jeg T1 som er 18 grader Celsius. Ballongen går opp til 8000 meters høyde, og da har vi en ny tilstand som vi kaller 2. Og der er trykket 3,4 10 i femte pascal. Trykket i 10 fjerde faktisk, jeg har skrevet feil her. 3,4 10 fjerde pascal, og så har vi en temperatur på minus 40 grader Celsius. Og vi lurer på hva er volumet på det tidspunktet, på tidspunkt 2. Og det jeg vet fra tilstandsligningen til gasser, det er at jeg har P1 V1 delt på T1 er lik P2 V2 delt på T2. Jeg kjenner alle variablene til venstre, og til høyre så er det bare volumet jeg ikke kjenner. Så med andre ord, så kan jeg skrive, hvis volumet er det ukjente, altså V2 er det ukjente, så jeg kan skrive ligningen egentlig som V2 er lik T2 delt på P2 gange P1 V1 delt på T1. Så da må jeg bare ha verdiene på alle de variablene. Og så må jeg passe på at jeg har det i S-enhet. Så P1, det var 1,01 10 i femte pascal, det er SI. V1, det var 4,2 kubikkmeter, SI-enhet.
T1, det var 18 grader. Så hvis jeg skal ha det i Kelvin, 18 grader, i Kelvin så må jeg legge til 273. Og det blir 291 Kelvin da. Og så har jeg T2. Det var minus 40 grader celsius. Jeg må legge til 273 for å få det i Kelvin, og da blir det 233 Kelvin. Og så har jeg P2. Og P2, det var 3,4 10 i fjerde pascal. Så det er også S-enhet. Så da kan jeg skrive ligninga. Jeg har altså da V2 er lik T2 som var 233, delt på P2 som var 3,4 10 i fjerde, gange P1 som var 1,01 10 i femte, gange V1 som er 4,2, og delt på T1 som er 291. Og da finner jeg et svar på 10,0 kubikkmeter. Så ballongen har utvidet seg fra et volum på 4,2 kubikkmeter til et volum på 10 kubikkmeter. Det er mer enn doblet volum.